Hei, Kattegruppe her. Det er bare en liten intro til episoden. Akkurat den uka her, og neste uke der igjen, så er jeg i flippklipp. Og derfor vil det være litt tregere med episoder enn det pleier å være. Så jeg har pådratt meg en liten forkjølelse, men det... Sånn er det når det er vinter, vet du. Hey! Det tenkte jeg bare måtte si frem det, at det er derfor det er så veldig lite videoer for tiden. Men her kommer da en Pixelmon-episode. For denne uken her. Hei! Hei, Kattegruppe her, og velkommen til enda en episode av Pixelmon! I dag skal vi lage en sånn en Nether-portal, som jeg sa at jeg skulle gjøre i slutten av forrige episode, i starten av forrige episode. Noe jeg ikke gjorde. Men i dag skal vi gjøre det. Som dere ser så har jeg vært og hentet litt obsidian og sånne ting. Så det er det vi skal gjøre i dag. Det blir gøy. Knock, knock! Er noen hjemme? Hallo? Oi, oi! Jeg mener sånn... Åpne døra. Hallo? Man sier aldri hallo før man lukker opp døra. Hva skjer? Taking a bath, yo! Halla, search kawaii! Åh, det er om kattekryp. Kom inn, det regner. Det regner. Søren, der fikk du en grunn til at du måtte slippe meg inn. Ja, æsj. Boom! Ser du likheten, eller? Rosa! Rosa! Rosa power! Rosa power! Og så slår du meg! Nei, det var... Jeg skulle... Nei, nå gir jeg ikke mer. Ha det. Herregud! Det der var frekt nå. Oh my god! Det er så liten der! Den... Hæ? What? Den var liten. Er det første gang du er på serveren nå? Det er første gang jeg er på serveren. Jeg har ingen annet som jeg skal gjøre. Oi! Men da må jo du gjøre greiene. Oi. Å gud, det hørte skrevet ut. Du må dra til professoren. Det har jeg gjort i hver eneste episode. For hver eneste episode jeg spiller, så har det vært noen andre på serveren som er her første gang. Men yes, det du må gjøre er at du må snakke med han her, professoren her. Denne kassen har jeg fantastiske baller til dere. Ja, her var det jo mye pokeballer. Oi! Ja, det kan ha vært noen her som tok pokeballene dine fra deg. Det kan kanskje ha vært det, jo, ja, men vi kan gjøre sånn her. Sånn. Ok, så her starter du ikke med vanlige poko. Nei, nei, det... Her er det ultraball. Rett på ultraball. Yes! VIP! Og okay. I Pokémon-spillene så er det sånn at du må alltid si fra til mora di før du drar ut på tur. Åh! Det er så står det på Pokémon-et. Åh, unnskyld. La oss se til huset ditt. Jeg vet akkurat hvor du bor. Sånn, jeg vet hvor du bor igjen. Ja. Jeg skal vise deg hvor du bor. Det var akkurat det jeg sa sist gang jeg spilte med Helena Verp også. Men det går bra! Åh, stakkars. Og her er huset ditt! Oi! Ja! Randulis Maximus Husus. Jeg mener... Sånn, her er huset ditt. Tonjus Husus. Ok, ja. Yes, ok, jeg er hjemme, mamma! Som er level 2. Tail Whip. Jeg har ingen av sånne mål jeg har gjort for nå. Ikke bruk Tail Whip. Ok, jeg fant ut av det. Ja, du vant! Det var mora din, nå fikk du løpesko av mamma. Du snakk, mamma. Vi snakkes never. Woohoo, I'm free! Hvem starter Pokémon valgte du, Tonje? Cyndaquil. Cyndaquil? Cyndaquil. En flamme-Pokémon. Ja! Ja, da kan du ta plass på den siden der av Pokésenteret, den siden... Den siden som jeg ser, på en måte. Det er flammesiden, liksom. Oi, oh. Ja. Kan jeg ha oppå det fjellet her, liksom? Du kan ha det, men der har Benjamin også huset sitt, men altså, ja, du kan ha det. Men da kan vi se på Benjamin sitt hus. Så her er da Benjamin sitt hus. Han har bare toppleiligheten, altså. Hvor er du? What? Given Pokemon Taurus looking for person. Det ligger noe her. Det ligger noe usynlig her. Hæ? Jeg fant noe som... Hvor er den? Jeg har en følelse om at Benjamin spiller bare har juksa til seg masse pokeballer her, ass. Ok. Er det oppe? Benjamin spiller, ass. Bak huset til Benjamin spiller. Kom dit. Oi! Excuse me, what is this? Jeg har en sterk følelse om at vi har en...
Oi, det her er ikke bra. Juksepower. Jeg har funnet, vi har en traitor blant oss. Det er faktisk ikke greit, men vi får la seerne avgjøre hva som skal skje med Benjamin for å jukse. Det er noen dere tror hardt i verks, synes jeg. Jeg kan ikke beholde de pokeballene her, eller... Nei, jeg kan ikke gjøre det. Jeg kan ikke beholde dem. Nei, du må ta bilen. Jeg kaster dem utenfor fjellet her. Det blir cheating. Cheater ikke. Det er cheating, altså. Vi spiller fair. Sånn, vekk med dem. Men jeg synes vi kan ta én hver, siden vi fant den. Så bare én. Sånn. Ok, én. Bare én. Ja. Bam! Så det jeg tenker å gjøre jeg, i hvert fall, er å lage en nedreportal. Fordi jeg har samlet... Oi. I hvert fall, jeg skal i hvert fall lage en nedreportal. Hvis du vil være med, så kan du bli med. Ok. Jeg blir veldig gjerne med. Ja. Oh my god! Nei! It's... Der er den! Oi! Ok, det er jeg. Jeg ble faktisk litt redd nå. Men hvor... Nei! Nei! Igjen! Oh my god! Løp! Hvorfor skjer det? Hvorfor skjer det? Se bak deg. Se rundt boksenteret nå. Hva er det for noe? The Skeleton Horseman. What? Spåner de på grunn av lyne? Det har jeg aldri opplevd før. Det er andre gangen jeg opplever det mens jeg er i opptak. Begge gangene, alle gangene jeg har opplevd, har jeg vært i opptak her, og så... Nei! Oh my god! Det er så teit! Shit! Men de forsvinner jo bare ikke, da. De gjør ikke det, vet du. Men, ja, la oss lage den nede i portalen. Det skal jo ikke være mobs her, jeg blir så... Ja, men det er hver gang du opplever det, så er det... Der, nå så jeg det lynet der. Det begynte å brenne litt også, men det... Slutt da. Hvorfor lyner det når det ikke... Det regner ikke engang. Oi. Nå må det slutte, altså. Det er ikke greit. Det er faktisk skikkelig skummelt da. Sånn. Og så er det bare... Yeah! Jeg fikk ikke achievement for at jeg laget det faktisk en her om dagen. Ikke si det til noen. Kameraet hadde sluttet å filme, så jeg bare rev ned hjemme en gang. Jeg tenker vi skal ned og mine litt mer obsidian først. Fordi jeg har bare 7. Vi skal alle lage en liten vei, ikke sant, sånn at vi kommer oss til et annet sted. Åh nei, vi må forbi dit der. Vi går rundt, vi går omveien for å komme oss. Åh, men er det derfor? Ja, vi blir aldri borte. Bli med meg ned i hula mi. Oi. Her har jeg da en sånn der hoppevei som ikke blir skadet, ikke sant. Ja, den funket dårlig. Vet du, jeg er ikke dut. BAM! Yes! Men jeg vet ikke hvordan sanden havnet her. Den var plutselig bare her. Den hopper greier. Den irriterer meg. Gjør den det? Jeg synes det er så greit. Det har sluttet å regne. Se så fint vær der nå. Oi! Hesten skytter bilen på meg! Hesten skytter bilen på meg! Hæ? Nei, hesten. Jo! Den der skelten som står på... Oh my god, det er hesten som skytter bilen på meg! Wow! Var det hesten som skjøt? Det var hesten. Den ene pilen kom ut av den hesten. Ja! Den... Hva er den gjør? Hest! Slutt! Åh, skyt meg! Så, her er det vannstein. Au, den skjøt meg rett i hodet og i ryggen. Au. Hva er det jeg blitt med på? Ja, la oss bare bruke portalen her, og så bare... Til helvete! Oi, jeg så opp i lufta. Jeg så opp i lufta, så det så ut som at det var sånn kjempelangt ned, for jeg trodde jeg så nedover. Så når man sto inn i portalen, så bare, oi, portalen flyr. Vi bare graver oss sånn at vi får laget en portal til et eller annet sted. Er det lava? Shit, det er lava. Ja, for at jeg hadde egentlig tenkt å gå andre veien, men jeg hadde egentlig tenkt å gå den veien her. Her har jeg en følelse av at det er noe bra steder vi kan dra. Yes, hurra, dette blir bra. Thank you.
Oi, Fortress. Det er et Fortress her. Her, hva fant du? Et Fortress. Oi, ok, jeg følger. Vent, her var... What? Og du gikk inn der? Ok, vent. Ikke hopp. Slutt, ikke hopp. Skal ikke hoppe. Skal bare... Ja, men du... Ikke dytt meg. Oi. Ja, jeg satt... Åh, gud, du kan dytte... Ok, jeg skal ikke gjøre det. Ok, ok. Nei! Åh, så flaks. Så flaks. Så flaks. Så flaks. Oi, oi, oi. Jeg var sikker på at jeg kom til å miste deg. Åh, fy, søv. Jeg var så sikker på at jeg kom til å dø. Men det har vært veldig greit å komme seg ned, da. Det? Ja. Ja. Det. Nå tror jeg jeg fant veien, altså. Ok, det var det. Oh my god. Du, det her. Skal du bare ned her? Ja. Nå skal jeg vise deg magic, skjønner du? Vis meg magic. Sånn, og så bare BOOM! Skal jeg trekke? Nå er jeg her og bare... Boom, ja, der, yes, skrevet direkte, ja, så er vi ikke helt nede enda. Nei, men det var lenger ned enn det du klarte. Så. Ok, skal vi, er det mulig å... Så. Men er du nå, ok, det er bra. Så går vi bortover her, og så følger vi nedover her, pa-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 
Er det lyder hos deg når jeg hørte? Hva skjer? Ja, nei, jeg flyttet på skjermen. Åja, jeg synes jeg hørte OI! Herregud! Jeg vil ikke tenke på hva jeg mistet for noe. Jeg hadde... Nei, herregud! Du mistet innmari mye, gjorde du ikke? Jo. Nei! Are you alright? Oh my god, I think you died! Nei! Nei! Jeg hadde til og med Diamond Horse Armor. Ikke at man trenger Diamond Horse Armor, ettersom det ikke er hester her, så egentlig så var ikke det så ille, men jeg hadde masse krutt, jeg hadde masse... Jeg hadde TNT som jeg fant, og... Jeg hadde... Ting... Jeg husker ikke hva jeg hadde engang, men jeg hadde diamantpikke jeg ikke så gjort på. Det går bra, kom igjen! Og så hadde jeg... Alle obsidianene vi skulle lage en ny portal med. No. I feel so sad for you. Nei! Jeg mistet løpeskoen som jeg fikk av mamma. Nei! Jeg kan ikke løpe mer. Å nei, og så nå har jeg skjelettet sett meg. Ikke følge til meg. Jeg kan ikke løpe ordentlig. Er det her løping? Er det her løping? Jeg hadde glemt hva vanlig Minecraft-løping var. Ikke noe gøy. Jeg gråter litt inni meg, merker jeg. Jeg får dra tilbake til mamma og skaffe meg noen nye etter hvert. Jeg er ferdig med å slippe som lera. No. Ja, vi går ned her. Har du fjernet den trebiten jeg satt der? Nei, den er her. Ja, men jeg hadde plassert den oppå der. Ja. Nå går vi ned. Jeg setter en dirtblock der, da. Her gikk jeg borte, ja, så bare... Åh, oh, her er den veien jeg kan gå! Hopp! Og så bare falt jeg ned der, ja. Nei! Og alle tingene mine brant opp. Nei! Ultraballer følger jeg kjempelett, men au! Åh, nei, ikke brenn nå. Ikke brenn, jeg gjorde ikke det. Så bra. Jeg skulle sjekke hva som var her. Nei! Jeg kan ikke løpe, jeg har ikke spist enda. Nei. Ok, jeg trodde ikke de heller skulle spå ned, men det gjorde de. Skal vi se hva som er inne i huset her borte. Jeg leter etter kister, skjønner du. De kommer til å spåne når jeg er her. Nei, jeg løper. Ha det bra! Nei, spåne, de spåne. Ja, de spåne. Ja. Her borte de spåne. Ja, der var det også noen som spånet. Nei, ikke inn i det huset der. Jeg håper å hoppe ut. Pass på. Det var der med spånet, men hvis vi løper fort nok,
Så kanskje vi... Åh! Hjelp meg! Hjelp meg, Tonje! Hjelp! Nei! Jeg mistet pickaxe min. Jeg har ikke noe mer. Ok, skal vi se. Ok, ja, jeg må hoppe opp til dem. Ok. Men her... Jeg er rett til siden av dem. Nei, hæ? Nei, du kødder. Ok. He, he, hopp, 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 hopp. Og da, de er dritmange. Er det din? Åh, jeg er i midten av alle sammen. Au, jeg brenner ikke. Ok, så fint. Vi løper videre. Ha det bra. Ha det bra. Dette er ikke mitt favorittsted. Jeg er gresstrener. Ja, this is my favorite place to tell right now. Åh, jeg skal søke bra. Jeg løper. Oi. Åh, så sykt typisk da. Eller skal jeg lage hopp. En vei til deg? Ja, du hopp på. Ja, det gjorde jeg. Hello. Beklager for at jeg ikke fikk laget noe portal gjennom Nether denne episoden. Ikke en fullført portal etter det, en fullført vei. Beklager for at jeg ikke fikk laget noe ordentlig vei gjennom Nether, men vi fikk laget en portal i det minste, og vi fikk vist Tonje litt rundt. Det er litt trist at jeg ikke har fanget den eneste Pokémon heller. La oss fange en Pokémon før vi avslutter. Jeg må fange en Pokémon. Ok, ok. Nei, oh god. Det er den trygghesten, skal vi se. Det betyr at det er skythesten. Er du skythesten? Nei. Nei, den skyter ikke. Hør ikke. Nei, jo, den skyter. Jeg får ikke lov til å sitte. Nei, search Kevin, vent på meg. Oh my god, du fikk det øyet. Gjorde jeg det? Jeg fikk en i øyet. Åh. I øyebrynet mitt. Au. Og den der vil jeg, ja. Kom her, pusekatt. Skitty! Kommer du ikke klare? Nei! Fikk du ikke? Oh my god! Du ler av smerten min, merker jeg. Først så mister du alt. Og så blir du skutt. Av Blazers, og så blir det hentet av Skeleton Horses. Og så får du ikke den ene skitten som du prøver deg på. La oss dra på eventyr og fange Pokémon før vi gir oss, for at jeg må få gjort noe av denne episoden her. Jeg kan ikke bare feile totalt og bare, nei, det var det. Sånn, jeg mistet sverdet mitt også, jeg hadde sverdet. Du kødde med meg! Hæ? Igjen? Nei! Ja! Nå var det du som så det da. I dag, nå var det du som så det skje. Nå er det bare 8 skjeletthesteryttere rundt huset mitt. Jeg gråter. Ja, men jeg går ikke tilbake. Jeg skal fange en slowpoke i dag. Noe positivt skal skje, ok? Positivt, kom igjen! Scratch. Ja! Og så... You got it! Og så bag, pokeballs, ultraball. Yes! Da har jeg fanget én Pokémon i denne episoden her. Da har det vært litt handling om Pokémon også, ikke bare at jeg feiler. Nå skal vi se om vi finner... Åh, vi fant faktisk en liten Pokéball liggende her i skogen også. Det er gøy, skal vi se. Og det var X-Speed. Ja, man finner sånne Pokéballer liggende rundt. Benjamin spiller fortjener en straff fra oss andre på serveren. Og dere som ser på, dere må bestemme hva den straffen vi skal gi Benjamin spiller er. Vi kommer ikke til å kaste den ut av serveren, men vi skal gi den en liten straff. Han fortjener en liten straff. Ikke skyt på meg nå. Nei, du skyter ikke på meg nå. Fant du? Ah, nei, skyt på meg. Nei, ikke en til! Hva er det? Du, ærlig talt! Er det enda flere? Dere? Ja! Nei! Jo! Off! Dere løper dritrast! Åh, meg helt... Åh, ja. De spawnet der, ja. Nå er det bare rundt hele Pokesenteret på hver sin... De er overalt. Yes, det ble veldig mye tull denne episoden her, men jeg håper dere synes det var gøy allikevel. Legg inn en like hvis du vil se mer Pixelmon. Kommenter i kommentarfeltet hvis du har noe du vil si. Og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede. Så snakkes vi i neste greier, dager. Ha det bra! Ha det bra! Kattegrupp ut.
Hell.